Her ser vi et skjematisk bilde av en PLS-enhet. Denne har 8 innganger kalt X0 til X7, samt 4 utganger kalt Y0 til Y3. Disse betegnelsene kan variere fra fabrikat til fabrikat. Vi ser også spenningstilførsel på 24 volt som brukes til å koble for eksempel brytere til inngangene. I tillegg har enheten tilkobling til nettet, enten internt eller via en ekstern strømforsyning. Dette er imidlertid ikke vist her. Utgangene består ofte av reléutganger, som dermed skiller utgangene galvanisk fra resten av PLS-enheten. Disse kan som regel kobles til 230-voltsystemer, men belastningsstrømmen er lav, normalt 1-2 ampere. I ladder-diagrammet har vi 3 primære symboler: sluttekontakt, brytekontakt og utgang. Her ser vi et enkelt eksempel. Sluttekontakten merket X0 kobles til utgangen Y0. I praksis vil det si at når X0 aktiveres, vil også Y0 aktiveres. Både inn- og utganger har indikatorer som lyser når de er aktive. Her ser vi prinsippet for å koble et signal på en inngang. Vi skal nå se på et programeksempel og hvordan inn- og utganger reagerer. Alle ytre tilkoblinger er fjernet for å lette illustrasjonen. Legg merke til indikatorlysene på PLS-enheten. Når inngang X0 aktiveres, fører dette til at utgang Y0 også aktiveres. Vær klar over at dette i virkeligheten praktisk talt skjer momentant. Vi utvider programmet ved å bruke utgangssignalet fra Y0 som holdekontakt parallelt med X0. Gangen i programmet blir da som følger. X0 aktiverer Y0, som i sin tur aktiverer holdekontakten Y0. Vi kan deretter slå av X0. Holdekontakten vil holde steget, og dermed utgang Y0 aktiv. Vi legger inn nok et element, en brytekontakt til inngang X1. Denne fungerer som en invertert sluttekontakt og er aktiv når inngangen X1 er lav. Denne vil fungere som en stoppbryter. Det gjøres oppmerksom på at brytekontakt ikke anvendes som stoppbryter av sikkerhetsmessige grunner i virkelige kretskoblinger. Gangen i programmet blir da som følger. X0 aktiverer via X1 Y0, som i sin tur aktiverer holdekontakten Y0. X0 går av. Aktiverer vi inngangen X1, vil brytekontakten X1 bryte kretsen og Y0 går av.